I dag skal jeg prøve å vise deg hvordan du laster ned apper til din iPhone. Og det viktigste da at du har en Apple-ID. Hvis du har allerede en iTunes-ID, så det det samme som Apple-ID. Men når du går in på App Store første gangen, det det eneste stedet der du kan laste ned programmer til en iPhone. Sånn går jeg in på App Store. Her inne, hvis vi legger merke til helt nederst på nederste linje her, så har vi anbefalinger, kategorier. Innenfor forskjellige kategorier med apper du vil laste ned, så har vi topp 25, den jeg veldig glad i. Hvis jeg nå for eksempel skal vise den aller første appen vi kan laste ned her, så har jeg gått inn på topp 25. Av de mest populære appene kan man også bla seg nedover, og når man kommer etter 25, så kan man trykke på at man får se enda flere. 20 more står det nederst. Men la oss nå ta eksempel av for eksempel yr.no. Det du må gjøre da, det at du trykker på free, og så trykker du øverst på høyre hjørne, der står det free. Den koster da ingenting. Det som litt dumt at når du oppretter denne Apple-ID-en, at du må faktisk registrere et bankkortnummer, selv om du ikke skal kjøpe noe som koster penger. Sånn som denne her jo gratis. Trykker jeg på install, og da må jeg skrive inn Apple-ID-passordet mitt, og det som litt dumt i forhold til barn og skole, jo at det det samme passordet man trenger for å laste ned gratis apper, som de som koster penger. Så det veier litt mot å bruke det med barn og gi de passordet, så jeg tror at en voksen eller en lærer skal da ha dette passordet. Da skriver jeg inn mitt passord. Vær oppmerksom på at de kommer til å synes mens du skriver det inn. Så trykker du OK. Og da ser vi på skjermen at det en sånn progresjonsbar som nå viser at yr lastes ned. Det ser den blå streken som går opp i høyre hjørne. Og nå yr lastet ned, og da har jeg fått tilgang til denne appen. Hvis jeg nå skal gå tilbake til App Store, så gjør jeg det ved å trykke på ikonet App Store. Det har jeg ofte liggende på den første. Så kan jeg nå velge nederst her at jeg skal søke etter en applikasjon. Da går jeg inn, og så trykker jeg på, her har jeg for eksempel sist let etter en som sola går opp og ned, så søker jeg etter sønn. Enten så søker jeg etter ord som har med det applikasjonen jeg vil ha, eller rett inn navnet på applikasjonen jeg ute etter. Og så ser vi her, den øverste her gratis, mens den på nummer 2 koster penger. Og da det altså samme passordet som å skrive seg inn, enten det gratis eller ikke. Så det jo veldig ofte på disse appene at de trenger oppdateringer, og da går man på knappen oppdateringer, og så får man ofte vite hvor mange oppdateringer som tilgjengelig, og da vil de bli bedt om å godkjenne oppdateringen, og det synes jeg du skal gjøre. Når du installerer oppdateringer, når du installerer programmer, så spør den også om automatisk skal kjøre oppdateringer, eller du skal kjøre det manuelt. Da håper jeg at du har fått en kjapp og grei innføring i hvordan du laster ned apper på iPhone, men husk, du trenger en Apple-ID, og du trenger å koble den Apple-ID-en til et kreditkort, eller Visa-kort for eksempel, for å kunne laste ned, selv om du bare skal laste ned gratis applikasjoner. Lykke til!